Klar. Klar. Hva sa dere går til dette egentlig? Vi fikk en dippe i sånt inn i da. Hva har noen død der? Fulltidsjobb. Egen leilighet. Men ja, det blir faktisk bare to barn. Faen, jeg må stikke. Saks etterpå. Når kom du hjem? Hva er det du driver med? Se da. Så når jeg kom hjem i natt, så fant jeg deg vandrende rundt i leiligheten. Det var jævlig ekkelt. Betegnelsen mareritt henger sammen med tradisjonelle forestillinger om å bli ridd av en mar. Rundt 6 uker på vei, og alt ser veldig bra ut. Det er ikke noe baby. Nei, det er ikke noe baby. Har du opplevd å være våken i drøm? Ja. Hvem drømmer du om? Det er en skikkelse, en mann, oppi. For kjæresten min, men det er ikke han. Hvorfor sa du ikke til meg at du var gravid? Hva? Jonas opplevelse ligner på den klassiske beskrivelsen av Mar. Et ondt vesen som oppsøker deg i søvnet paralyserer.